Mor- og barnundersøkelsen, som vi kaller MOBA, er en av de største helseundersøkelsene i verden. Over 100 000 barn og foreldrene deres er med. Deltakerne de fyller ut mange spørreskjemaer, og de leverer blod- og urinprøver. Og så får vi masse melketenner da, fra 7-åringene. Forskere over hele verden ønsker å forske på dette store materialet. De studerer blant annet psykisk og fysisk helse, arv og miljø, språkutvikling og læring. MOBA er en enestående undersøkelse. Det er foreløpig bare Danmark som har noe lignende. Og de to undersøkelsene til sammen er fremst i verden. Det er veldig mange andre land som ønsker seg slike undersøkelser. De har forsøkt i USA, foreløpig har de ikke fått det til. De prøver nå i England, de tror de skal få det til. Men vi er altså faktisk mer enn 10, kanskje 20 år foran de andre, og vil kunne gjøre nye oppdagelser lenge før de andre. Hjernen vår gjennomgår en helt formidabel utvikling fra vi er en befruktet eggcelle til vi blir et voksent menneske. Og mesteparten av denne utviklingen, ja, den skjer tidlig i livet vårt, de aller første årene. Og hvordan denne utvikler seg normalt, det forsker de på her, og det er det vi skal se på nå. Da, Henrik, skal vi kjøre deg inn i maskinen, og du må ligge helt stille. Og så da kan vi ta bilder inn i hodet ditt, hjernen ditt. I vårt forskningsprosjekt så ønsker vi å se hvordan hjernen utvikler seg. Mange foreldre lurer jo på om barna sine utvikler seg normalt. Og vi har da som mål å kunne studere denne normalvariasjonen hos barn for å få en større forståelse om utviklingen til for eksempel hukommelse og språkforståelse. Over hele Norge så sender barn tennene sine inn til mor- og barneundersøkelsen. Men hvor i all verden havner disse tennene egentlig? Ja, nå skal vi rett og slett besøke tannbanken og finne ut av hvor tennene blir av. Og jeg er veldig nysgjerrig. Er det her tennene ligger? Ja, her er de. Her har vi da en konvolutt til barn nummer 8784. Dette barnet har gitt oss én tann. Og da kan vi altså finne ut ved hjelp av analyseapparater hva dette barnet har fått i seg av for eksempel tungmetaller som bly og kadmium. Og også næringsstoffer, viktige næringsstoffer som selen. Alt dette kan analyseres. Og så kan vi da se, sammenligne friske barn med syke barn, og se om syke barn mangler noen elementer eller noe, eller har fått for mye av noen giftige elementer eller metaller. Så på den måten kan det hjelpe oss til å finne årsak til sykdom eller utviklingsdefekter. Vi kan komme på spor av noe som kan gjøre at vi kan forebygge eller gjøre at barn ikke blir syke. Nå er vi på Sotra i Hordaland, og det var akkurat her i Hordaland at mor- og barneundersøkelsen startet i 1999. Og det vi skal gjøre nå, det er å besøke Kai Siver, den aller første gutten som var med i mor- og barneundersøkelsen. Jeg er Kai Siverbø. Jeg er 14 år gammel. Jeg er fotballer på fritiden min. Jeg liker også å tegne, og jeg er flink på data. Jeg ønsker å bli ingeniør når jeg blir stor, og jeg er det første MOBA-barnet. Dere som er med i MOBA, og nå går inn i puberteten, inn i ungdommen, dere synes sikkert det er veldig slitsomt å fylle ut de lange skjemaene dere får. Men samtidig så vil dere bidra til at vi får helt ny forståelse av hva er det å være ungdom i Norge i dag, og hvordan er pubertetsutviklingen. I hele verden har man alt for sparsomme data og mange gale forestillinger om dette, og her bidrar dere direkte til ny kunnskap og ny forståelse. Å være med i mor- og barneundersøkelsen, det er tidkrevende, det vet alle som er med. Og å være med to, ja, det er selvfølgelig mye arbeid. Men vet du hva? Noen er altså med hele 5 barn i mor- og barneundersøkelsen. Og i den familien bak her, som vi skal besøke, så er de med nettopp 5 barn. Men ikke nok med det. De har 5 barn til i tillegg. Jeg bøyer meg i støvet. 10-barnsmoren Esther, hun har fylt ut 28 spørreskjemaer i forbindelse med mor- og barneundersøkelsen. Hvordan i all verden får hun tid til det? Så det er en liten sånn her sjøl påminning og å fylle ut skjemaene. Og så har de vært syk, nei, og så
Og så ofte ser jeg det nedover. Jeg krysser nei på det meste. Og så, så tenker du bare, jeg er så takknemlig også at jeg har så friske barn. For det er ingen som har noe sånn syk og arve. Det synes jeg også er stort. Så du sitter, jeg koser meg med en kopp te eller andre ting. Og bare liksom, dette er litt sånn heldig stund når du skal sitte og fylle ut. Da har alle lagt seg og sitter ofte midt på natten. Og nå er vi på biobanken, og alle prøver som samles inn i mor- og barnundersøkelsen fra mor, barn og far, de samles akkurat her. Det som er litt spennende er at når de prøvene er omfordelt, så blir det så utrolig mange prøver. Mellom 4 og 5 millioner prøver, og de ligger lagret akkurat her. I biobanken ligger prøvene lagret for all fremtid. Her kan de ligge så lenge det trengs. Av prøvene så er det særlig urinprøver og blodprøver, hvor man kan trekke ut av fra blodprøven, for eksempel DNA, serum eller plasma. Fryserne bak her, her ligger de trygt. De ligger på enten minus 20 eller minus 80. High-tech lagringsplass. Den norske mor- og barnundersøkelsen gir oss utrolig mye verdifull kunnskap. Min drøm er at vi om 100 år kan se tilbake og si at denne studien gjorde at vi klarte å forebygge alvorlige sykdommer, sånn at mange mennesker kunne leve et friskere liv uten plager og for tidlig død. Forsker er en som forsker kan forske på tenner, fisk og mat. De finner ut sykdommer. Jeg tror det er en som finner ut av nye ting. Og finner ut om at mat er farlig, eller om det er trygt å spise det. Mamma er forsker. De sender litt spørsmål om man er høy, eller litt sånn der. Jeg har lyst til å bli 2 ting. Jeg er politi på helger og forsker på de andre dagene. MOBA vil gi viktige resultater, og vår drøm, vår forhåpning er at dere alle vil være med så lenge dere orker. Og gjerne slik at dere får barn som så blir med igjen. Og jeg tenker at MOBA er noe hele landet kan være stolt av, og ikke minst deltakerne.